If I got locked away and we lost it all today, tell me honestly, would you still love me the same? Hallo og velkommen tilbake til en ny video. Dette er del 3 av min språkreismef 2015 svaret på spørsmål. Og ja, som jeg sa, dette var del 3. I del 2 snakket jeg mer om fritid og sånn. Og i denne kommer det mer om shopping, muligheter, om jeg var mye alene, penger, de tingene der. Og jeg er veldig treig. Jeg svarer på spørsmål, så Trion begynner rett på. Spørsmål 1. Må man ha med sine egne penger til fritid? Om jeg ville gå i en butikk og kjøpe noe, så måtte jeg selvfølgelig betale for det selv. Om jeg ble sulten, så trengte jeg ville gå og kjøpe noe på Starbucks, på kafé, eller slike ting, så måtte jeg betale det selv. Fordi vi fikk 3 måltider om dagen uansett. Og det var jo da inkludert i den prisen når du kjøpte reisen. Så en sånn utflykt sånn, selvfølgelig, det er alt forhåndsspesielt, så når du vil kjøpe deg klær, eller kjøpe deg andre ting, ta deg hjem, så må du ta med deg. Spørsmål 2. Hvor mye penger hadde du med? Ok, jeg hadde ikke med alle pengene jeg betalte med i hunden. Jeg hadde med et bankkort, og det jeg gjorde, det var at jeg betalte med det, og så tok jeg litt ut, og på den måten kunne foreldrene mine vite hvor mye penger jeg hadde på kortet, om jeg tenkte noe kunne de sette inn, og om jeg tok ut, og om jeg brukte alt det der. Så jeg var veldig glad for at jeg hadde med bankkort, og det var egentlig det jeg hadde med, så det var veldig vanskelig å svare på. Shoppet dere i London? Det er spørsmålet. Vi hadde jo først en utflukt til London, ikke sant? Og vi hadde en tour inn. Men mot slutten så fikk vi selvfølgelig litt mer tid. Men akkurat da regnet det veldig, veldig pøsende. Sånn som plutselig bare begynte å regne skikkelig. Og vi ville heller da sitte inne og kose oss. Vi var i en liten gate, og det var ikke så mange bra butikker, så vi satt heller inne og koste oss. Spørsmål 4. Kostet alt etter timene penger, altså utflukter og sånt. Som jeg sa i sted, det bestiller man når man tar og bestiller reisen også. Så da velger du helt selv om du vil være på utflukter. Det er noen utflukter som er inkludert i pakken, men sånn fun pack og sånt, det er sånn ekstra ting. Spørsmål 5. Hvilke butikker hadde de i Brighton? De hadde faktisk en del butikker i Brighton, noe som overrasket meg veldig, fordi jeg trodde Brighton skulle være et veldig lite sted. Men det var det ikke. Så jeg kan si de butikkene jeg handlet på, som jeg anbefaler, at det sjekker ut en del der de. Det var Boots, det er noen kosmetikk-butikk-ting, ja. Boots, New Look, Primark, Hollister, Urban Outfitters, Topshop, American Apparel. Altså 8 butikker som jeg anbefaler, og jeg synes egentlig det var nok butikker. Det var som jeg hadde også lyst til å dra i andre butikker som de hadde i London, men de fikk jeg ikke dratt, men jeg ble veldig glad for at jeg hadde så mange i Brighton, faktisk. Så Brighton er mer enn nok. Var det mye tid til shopping? Jeg synes det var en god del tid i shopping. Etter alle utfluktene våre til Brighton, så fikk vi et par timer fri, på en måte. Til å gjøre det vi ville, gå rundt, shoppe, spise. Og da fikk jeg en god del tid til å shoppe. Jeg gikk faktisk flere ganger inn i de samme butikkene for å se om de hadde fått noe nytt. Så det er mer enn nok tid til det. Unnskyld, jeg føler stemmen min her sånn. Men ja, vi går videre til neste spørsmål.
7. Gikk dere mye alene uten voksne? Når vi dro til London og disse stedene her, så var vi en del med voksne. Men når vi først får fritid, så er det slik at vi får gå rundt med de vi vil, og så må vi møte opp tilbake til en ny tid. Så når vi var i Brighton, så gikk vi mye uten voksne, synes jeg. Men vi var alltid pålagt å gå med noen, da. Men jeg synes det var veldig greit. Jeg var i 14-17 års aldersgruppen, og da blir man sett på som veldig ansvarlig, og Brighton er ikke det verste stedet å gå alene, fordi det som er, byen ligger liksom oppe. Så om du er oppe i byen, og møteplassen er på Brighton Pier, det hadde vi for eksempel, så er det jo bare å følge veien ned, og så er strønda her liksom, så er det bare å følge den bort til Brighton Pier, så det var liksom, det var flere ganger jeg ikke visste exactly akkurat hvor veien var tilbake, men jeg fant den alltid, det var kjempelett, og ja, som jeg sa, Brighton er ikke det verste stedet, er ikke det verste stedet å gå seg borting, som jeg gjorde. Ok, spørsmål 8. Følte du deg trygg? Ja, jeg følte meg trygg under hele turen. Absolutt. På campus var det jo voksne overalt, og det var bare å gå til de om det var noe. Det var alltid noen voksne i det bygget du var i. Og i byene så var det alltid voksne du kunne være med. Så det var jo ikke noe problem med det. Jeg følte meg veldig trygg. Det fineste med Brighton, spørsmålet. Jeg likte veldig godt liksom hvordan menneskene var mot deg. Det var liksom, jeg følte at alle sammen som var der var veldig høflige. Som du bare møtte på gata. Det var så mange fine mennesker der, og snille og hyggelige. Og så hvis det var sånn, det finnes noe på Brighton. Det er jo hele stedet er jo helt fantastisk. Det er stranden er fantastisk, Brighton Pier er fantastisk, byen er fantastisk. Så det var veldig mye fint med Brighton. Spørsmål, her står det 11, men det er egentlig 10. Topp 3 turer, opplevelser. Ok, det er veldig vanskelig å velge ut fra, men jeg kom frem til noe. Og det å være i Brighton Pier og karusellen den kvelden vi var der, og det var så fin solnedgang, og vi hadde det alle kjempegøy. Og jeg kommer ikke på en spesiell dag, men når vi har vært og shoppet i Brighton, fordi vi har alltid gått og shoppet, så har vi satt oss der på Starbucks, og bare koset oss og snakket, og ble bedre kjent, og det har vært helt fantastisk. Og Neon Disco, den synes jeg var veldig fin. Spørsmål 11, nå er det 11. Gikk du busser til byen, eller måtte dere fikse slikt selv? Vi tok aldri buss alene. Det som var, det var at hvis vi skulle dra til byen, så møtte alle sammen opp, og alle fikk et sånt busskort. Så det måtte vi jo passe på selv da. Men du fikk et busskort, og så når de sa, ja, møte opp her klokka 2, så dra til byen. Så møtte de opp der, og så gikk alle sammen samlet opp til busshållplassen. Og lederne fant bussen, og alle betalte på bussen. Så kjørte vi til Brighton, eller noe annet. Så gikk vi på et stopp der, vi sa det skulle gå. Så nei, vi fikset ikke skilt selv. Det var veldig bra planlagt av lederne. Vil du anbefale språkreise? Og hvis du gjør, hvorfor? Jeg vil anbefale språkreise. Det er veldig vanskelig å forklare hvorfor, men enkelt sagt så er det opplevelsen min. Det er veldig vanskelig å beskrive den siden den var så fantastisk. Og det er så mange du møter, så mange du blir kjent med. Du får lære masse om nye kulturer. Liksom, når jeg møtte Pilar, jeg fikk vite masse om hvordan de har det der i Spania. Hvordan hver årstid er hos dem, hvordan skole er hos dem. Og ikke minst på skole. Du lærer masse mer av det landet du reiser til. Om det språket du tar. Sånn. Det er ikke bare engelsk du kan ta og språk i seg. Det er jo du kan reise til Tyskland, da er det tysk, du kan reise til Frankrike, det er mange steder du kan reise, det er mange muligheter. Så du blir jo tryggere på et språk, du får venner, du lærer mer om kulturer, og ikke minst det er en kjempefin opplevelse. Så alle jeg var med, og alle jeg møtte, så som de hadde den beste opplevelsen, liksom, noen gang.
Og det var et sett jeg også på en måte hadde. Så... Ja, siste spørsmål. Ville du dratt på språkreise igjen neste år? Og det vil jeg veldig, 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 veldig gjerne. Og det var alle spørsmålene. Jeg håper du likte denne videoen og fikk svar på dette bildet. Og om du likte videoen, ta gjerne og lik den. Og om du vil se flere videoer, ta gjerne og subscribe, abonner til denne kanalen. Det er sånne røde ting som denne her nede. Så bare trykker du på den. Og så er det omnett. Og det var alle spørsmålene som jeg har vært å svare på om min språkreise 2015 til Brighton. Og tusen takk for alle spørsmålene som kom inn. Jeg håper alle fikk svar på det dere ville, og at om dere en dag reiser, må dere dele bilder, tagge meg dem, så jeg kan se hvordan dere spørsmålene.